Vi må få inn vår andre gjest. Han har stor suksess med forestillingen Hulemann og kommer nesten direkte fra Oscar-utdelingen I Hollywood. Ta godt imot Sven Nordin. Takk. Ja, Elling-gjengen ble nominert til en Oscar. Hvordan var det å delta på den sagnomsuste prisutdelingen? Nei, det var en ålreit måte å feire påskeferien på. Det den første kinopremieren jeg har vært på hvor jeg har vært totalt ukjent for samtlige. Når jeg gikk oppover løperen her, var ingen som visste hvem vi var. Så det var en del som ropte, «Who are you? Are you famous? No! We are Nicole Kidman's bodyguards!» Det var liksom der det lå. Ja. Kunne den måle seg med den norske Amanda-prisen? Altså, Nicole Kidman var veldig flott, men det skulle bare mangle. Jeg mener, bare skoene hennes koster jo mer enn hele Elling-filmen til sammen. Så. Og damene, var de like flotte som de ser ut på TV? Ja, nå kom ikke vi så veldig nær da. Vi stilte litt I bakrekke, men jeg hadde liksom nesten nærkontakt med Cameron Diaz og Nicole Kidman når vi ventet på limoen vår. Så, men det eneste jeg var litt skuffet var litt sånn flatt foran her på Kidman, men jeg kom ikke skikkelig ordentlig til da, så jeg fikk ikke sett sånn. Du fikk ikke grassa ned, liksom. Nei. Men kollegaen din, Per Christian Ellefsen, stilte jo I norsk folkedrakt under prisutdelingen. Ja. Var det litt flaut å gå med den eneste I bunnen av? Altså, vi alle hadde liksom bestemt oss for å gå I smoking da, men Per Christian ventet helt til siste øyeblikk, og så valgte han bunad, ikke sant? Så han fikk jo desidert mest oppmerksomhet. Det følte jeg liksom, det var liksom, nå har Norge brukt 20 år på å lege de sårene vi fikk etter at Mattis Hetta dreit seg med samedrakten I Grand Prix. Det var liksom akkurat dette vi ikke trengte nå! Oscar bunad!